Leiligheten hvor Edvard Munch bodde, og leiligheter som Kirkens Bymisjon skal bruke i sitt arbeid. Etter taler og applaus var det tid til en omvisning i bygget. Da går vi, de som vil være med på Blitz. Dette er kaféen til Blitz. Det vi har gjort her er at vi har rehabilitert kjøkkenet, laget et nytt moderne kjøkken, som har mye mer kapasitet, og som kan lage bedre mat, eller i hvert fall mer mat. De kjører jo stort sett et vegetarkjøkken, men her har du full fasilitet til å lage både lunsj og middag. Og på en vanlig dag så sier jo Blitz at de serverer middag til over 100 personer, 100-150 personer. Her er det Radio Rakel. De har, før så satt jo Radio Rakel kun her oppe, på et veldig kummelig loft, som var opprinnelig så har det vært et kaldt loft, som de har isolert. Så det var veldig kaldt om vinteren og veldig varmt om sommeren. Og så satt de litt sånn jevnt innimellom her. Nå får de hele loftet. Vi har isolert og gjort det forhåpentligvis mye bedre sånn inneklima. Så har de et arbeidsområde der inne, hvor redaksjonen kan sitte. Og så har de redaktør sitter der. Så har de møterom og spiserom. Og så har de studierommene nede. Så de har fått et nytt studio, så de deler da, tredje etasje deler med Blitz. Her i tredje etasje så er det delt mellom Blitz og Radio Rakel. Så disse rommene som er ut mot Pilestredet, det er Blitz sine rom. De kaller det for aktivitetsrom. Og det er litt kontor og litt... det er forskjellige grupper egentlig som sitter i de forskjellige rommene. Det er veldig mange forskjellige grupperinger i Blitz-miljøet, og de har sine områder og sine faste rom. Når kom teglene på vinduet? Ja, den er gammel. Den er gammel. Den skal vi vaske bort. Så alt blir helt rent og fint da når vi overlever, men den kommer nok ny tagging ganske fort. Eller maling, kunstverk, holder vi det. Så er det de politiske rommene er kanskje her da, og så her er det mange som diskuterer om politiske aksjoner, altså aktivistrommene er her. Og så er det dette som er på en måte backstage. Så når det er konserter, delvis skal det svære rommet her brukes til... Dette er liksom plakatmalerommet, så man kan liksom rulle ut og her skal de male. Og så er det også, dette rommet er backstage for bandene. Så de kommer til å oppholde seg her, og så går de hit. Og så følger man med hva som skjer ute i salen. Og så har de en entrance, eller en ankomst, eller inn på, hvor de går på broa ned og rundt og inn på scenen til full jubel. Og det er en... Jeg trodde det var til publikum, så tenkte jeg på brandutgang, men det er selvfølgelig ikke... Nei, dette er for bandet da. Så vi slet jo litt med det med å koble konsertsalen med bygget her. Vi kunne ikke ha konsertscenen på denne siden, for da ble det vanskelig. Så ble dette løsningen, det synes jeg fungerte... Det var veldig stilig. Ja, det er en sånn utstyrsrigg da. Så kan du klikke på lys og høyttalere oppi i det systemet.